Eller bruker du bare feiten? Du kan kalle meg Pit for Terje. Vet du hvorfor? Fordi jeg har en pitbull! Skjønner du det? Eller bruker du bare Pit for Terje? Skjønner du det? Skjønner du det? Fordi jeg har en pitbull! Fordi jeg har en pitbull! Bull, bull, bull! Vet du hvorfor? Skjønner du det? Skjønner du det? Bull, bull, bull! Skjønner du det? Fordi jeg har en pitbull! Fordi jeg har en pitbull! Bull, bull, bull! Bull, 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 bull! Fordi jeg har en pitbull! Eller bruker du bare feiten, feiten, feiten? Bruker du bare feiten, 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 feiten? Du skal kalle meg feiten. Du skal kalle meg feiten. Skjønner du det?